Den der er jo... Den der er født i. Kom, så tar vi en parvariant. Nå må vi huske, nå vi er samkjørt, altså. Ja. Sånn, husker du den? Ja, jeg husker den, kanskje. Ikke sant? Der, ut, ja. Og så sånn. Ja. Ja, men... Nå må jeg la den gå, da. Ja, men vi ser nå hvis vi spurte... Nei, vi spurte ikke noe sted nå, da. Det gjør vi ikke. Det går bra. Satan. Sånn, ja, nå har vi en. Kom igjen, ut her nå. Sier oss klare. Klar. Oi! Ja, ja, bra. Pass deg, pass deg! Åh, kom her, kom her! Kom her nå! Kom her, kom her! Opp, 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 opp! Jeg er så redd for noen! Atte! Nei, det er det aller, aller verste. Nei, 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 nei! Og da er vi noe like før han tok tak i hele resten din, altså. Akkurat nå så er jeg litt sånn... Jeg kaller det gjerne feig, men jeg har... Altså, åh. Ja, jeg må ut der. Der, ja! But, you know... Ah!